hva kan vi oppleve i dag? Bli med oss til Lom. Nei, nå er det nok så åpent igjen nå, da. Det er glaset mitt. Nei, det er ikke det. Nei, det er beltet ditt. Det er beltet mitt. I år så blir jo dette her en fantastisk tur å kjøre over Sognefjellet, for det blir jo ikke så mye utlendinger som blir livredde. Nei. Det blir bare masse flinke norske sjåfører. Ja, fin tur på over her nå, altså. Hæ? Og så fiske da, du. Det er også mye fisk i vatten. Er det? Og der kan ja, det er mye fisk i vatten. Kan du løse bare vanlig? Ja, det er vanlig kort. Du kjøper på nettet. Bra med fisk. Ja. Sognefjellshytta har jo vært mest kjent i senere tid for en sånn plass der langrennsløpere fra hele verden har trent. Men det er også andre som kan gå på skier på Sognefjellet. Da. Hvem som helst kan ta med seg ski dit opp og gå. Det ser ut som det vet, en snorrik sommer på Sognefjellshytta, Rommel. Enorme sjokkmengder i år. Det har jeg ikke sett så store mengder på 20 år. Det er jo fantastisk for folk som da skal oppleve Norge og komme opp her og være her på sommerferie. Og hva kan de forvente seg å finne på her? Vi kommer til å skiføre lenge. Vi kommer til å kjøre langrennsløy på en god stund. Og det vil også være mulighet for å gå randoturet til langt ut i juni. Ellers så bikkes vi over på fotturisme og toppturisme, men også generelt bare å bruke naturen her på enkle, lettere ture. Så det blir litt slik fjellet for alle. Når folk har vært på tur og kommer trøtte og slitne attende til Sognefjellshytta, hva gjør du med dem da? Nei, da møtes de jo med en varm velkomst, da, og så er det jo forskjellige behov da, etter tur, selvsagt. Ja. Summe vil øl, andre vil ha vatten. Så får jeg med en god middag og seng. Ja, hva slags mat serverer det her? Nei, oss bruker jo mest mulig lokale råvarer som oss har i området. Deriblant fra Aukrustgard med salatet. Og så har en tamreinflokk i Lom som oss bruker en del dyr til. Sognefjellshytta er et flott utgangspunkt for toppturet. Og bruk til naturen generelt. Og ganske gode vafler. Vær så god.